Med meg i denne sendingen har jeg blant andre M2M, jeg har Eddie Skoller og ikke minst Fred Olsen. Men først, han kommer inn i studio med en tung bør av forventninger foran utgivelsen av et nytt AHA-album. Ta imot Morten Harket! Hei. Hyggelig. Hvor vil du ha meg? Takk. Her. Ja. Velkommen. Takk. Du valgte pappkrus. Ja, jeg stoler ikke på hva du har puttet oppi her. Er ikke fornøyd med koppene våre? Ja, altså. Nei, jeg trenger litt varmt. Du, har du stemmetrøbbel? Ja, jeg er født med stemmetrøbbel, hvis det er det. Litt forkjølet, altså. Altså, du har ikke tid til det nå, vet du. Nei, det er det. Nå skal du ut og lansere et nytt AHA-album. Ja, du begynner ikke å bli fryktelig lei av å gjøre intervjuer, da. Altså, blir du aldri trett? Ja, ikke hvis det er med deg, Fredrik. Takk for det. Jeg skal sette inn det du ba om på kontoen. Og så... Takk skal du. Altså, er det sånn at du har tapet deg et jobb? Altså, nå kommer det sånn Ola-bukser med malingflekker. Det er sånn klassisk aha... Det er faktisk en hvit bukse med Ola-bukser trykk på. Ola-bukser malt på. Men er det sånn, hjemme så går du i pene, vanlige, grå... bukser og golfjakke, og egentlig er en voksen mann, og så er det, nå skal jeg på jobb, og så tar du på deg popstjerne antrekk. Nei, jeg tror... Tror du det? Nei. Ja, men du nærmer deg jo en alder hvor det... Hvor golfjakken... Hvor du ser golfjakken i den fjerne nå. Den har vært veldig de fjerne, veldig helt for meg, altså. Jeg tror den er fortsatt. Jeg har ikke noe imot golf, men jeg har ikke noe for det heller, for å si det sånn. Jeg kan ikke noe om golf. Men nå var det golfjakka du snakket om. Ja, golfjakken jeg snakket om, altså... Ja. Det er veldig få som spiller golf i golfjakke. Det er sant. Det er veldig få som røyker med røykejakke også. Hva med, ok, du... Jobben er en ting. Dere er også en trio og en gjeng. Blir du ikke lei av de andre etter hvert? Blir du ikke lei av hverandre? Vet du, jeg tror ikke egentlig vi blir lei av hverandre. Jeg tror heller vi blir lei av oss selv oppi det. Og de rollene som vi veldig raskt plukker opp, det gjør man jo. Så du slåss egentlig mot, kanskje litt mot de rollemønstrene. Samtidig så prøver man jo å utnytte det som er bandets styrke. Der de måtte befinne seg, da, kan man si. Og, du blir egentlig mer, du blir lei av å ikke hente ut det beste av noe. Det er sånn at du blir mer sånn innbytt, innstilt på at skal vi gjøre dette en gang til, da skal vi i hvert fall ha det gøy. Først og fremst på en måte. Og så, nå har vi ikke fått til det nå, men det er på vei. Nei, for det går an på nerven iblant også. Ja, det er klart. Altså, du kan godt baktale de andre her nå, for nå er de jo ikke her, så jeg mener, det er jo bare... Det er jo knapt jeg. Nei, jeg har ikke noe behov for å baktale de. Jo. Nei, men det er ikke egentlig det. Og jeg tror ikke det var... Altså, jeg var ikke lei av Paul og Magne når jeg liksom trakk meg ut av vesen i sånn 93 eller sånn. Da hadde vi lenge gått på en slags tomgang, samtidig som vi hadde hatt en av våre beste perioder. Sør-Amerika-turnéen som vi hadde, og... Som var fantastisk, rett og slett. Kanskje de beste opplevelsene fra den forrige perioden. Men likevel så var vi samtidig utbrent på mange måter. Altså. Vi trengte, og vi var ikke slitne i oss selv, men av alt det som på en måte gikk på skinner. Altså. Og det er veldig vanskelig å vri det rundt der og da. Altså, det er lettere å dra ut pluggen og la det renne ut. Altså. Så... Det skal du da få gjøre gjennom et helt først og sist, Harket. Du skal få lov til å sitte her på sidelinjen og bare dra ut pluggen og la det renne ut. Jeg tror ikke du vet hva du inviterer til nå, altså.